Hei og god kveld alle sammen. Min pappa ringte meg nettopp og sa: Hei Oddbjørn, har du lyst til å være med og filme og ta bilder av Orreleik i morgen? Og jeg tenkte, ja, kunne jeg ikke lyst til å stå opp klokka 4:15 og ta bilder av fugler som slåss om å få retten til å pare seg? Jeg håper inderlig at vi finner noen fugl. Ellers blir dette en veldig, veldig, veldig rar film. Men om vi finner fugl, så blir det en av de fineste naturopplevelsene du kan tenke deg. Og det skjer bare en gang i året. Og det er i starten av mai, og i dag er det 1. mai, eller 30. april. 30. april er det i dag. Fingrene er krysset. Så ses vi i morgen klokka 4:15. Solen har begynt å komme opp, så det passer fint. Bra det jo. Da fikk jeg akkurat melding av pappa at han er kommet. Så da setter vi i gang. Klokka nøyaktig 4:45, og vi skal se Orreleik. Er du klar for Orreleik? Klar som en unge. Men det er en fantastisk morgen. Det kan ikke bli gale, vet du. Du har kaffe, du. Ja, har du. Jeg har kjent kaffe. Pappa fant nettopp ut at det var 25 år siden sist jeg og han var og så Orreleik. Så det blir jo spennende å se om de fremdeles holder på samme plassen. Dette har vært spennende, du. Det var en vis mann som sa det, tror jeg. Nei, det er alltid verdt det, sier han. For en morgen, og for en dag. Dette skal bli gøy. Var det en feller? Oi, se hvordan den sletter der. Jeg skulle komme tatt bildet. Vi var kjempeheldige. Orrfuglene var på den samme plassen som de var på 25 år siden. Utrolig kjekk opp naturopplevelse. Og for en soloppgang bak oss. Vi må komme oss tilbake. Helt utrolig at det går an. Nøyaktig 25 år etter på samme plassen. Samme tida. Jeg har funnet siste motiv for dagen.
Dette lille, flotte treet bak meg, det står og bader i morgensola. Det er en sånn spiss på landskapet her som former seg ut som en pil. Så da tar vi bildet. F11, lukket 10, 80 av et sekund. Jeg skal ærlig innrømme at jeg hadde mine tvil i dag med oss om vi kom til å se noen fugl, men det var det første vi så når vi kom. Men heldigvis så hadde du sett deg i baksetet, sånn at vi var på en måte klar, men det kom litt bardus på meg, for jeg var ikke helt sikker på akkurat hvor det var, så kom frem, så plutselig så var det en grøv med fugl som holdt på å slåss. Skål for turen. Skål for turen. Det er alltid verdt det. Yes, akkurat det vi så på. Akkurat nå er jeg backstage på Cubas aller største festival. Jeg er omgitt av 3000 år gamle trær.